Hombre. Hallo, kom eens eens van hier. Goddag. Du, jeg trenger en pris på en bulkpack som jeg har fått fra dere i dag. Bulkpack fra Babario. Ja, altså en sånn EXL 115. Trenger både Vetto og Eil. Den har ikke veiledet nå. Hva skal jeg sette på da? Samme som de andre, eller? Nettopp, nettopp. Det er ikke sikkert den andre stemmer, så du må få en nettopp. Det forstår jeg. Nei, jeg forstår ikke. Nei, det er topp. Men har du en netto til meg? 600 kroner. 600 med moms. Du, det er flotte greier. Det er uten moms, ja. Akkurat. Flotte greier. Da har jeg det jeg trenger. Takk skal du ha. Hei, testing.